Liza, Liza, 1 HP, 1 HP. Doctor, I'm not. I'm very good. Doctor. Nice. Det fortsatt. Du ikke ta shotgun, Kjeldsson. Ikke ta. Jeg har så lite. Jeg har 2. Ok, jeg har 5 da. Jeg bare tar grappleren. Og det går ikke. Jeg kan ikke bare vive efter. Sorry, men du skjønner hvordan det her er. Jeg bare ta ammo og alt. Hvor de? Der, ja. Hitta mammaen hans. Jeg prøver bare å ikke flyr om Daniel nå. Han hittet bare hele tiden, men jeg bare får noen... Ah!